Biskop Bernt Eidsvik går inn I sin kirke, og han har mye å glede seg over. I hans 18 år I embete har menigheten vokst kraftig, og han har sognebarn fra hele verden. Alle språk og nasjoner, alle sosiale klasser, og en søndag I Aksjveien, hvor vi har to kirker, hvor folk kommer til messen og går fra messen på en 6-7 språk. Det omtrent så oppmuntrende som det kan bli. Biskop Bernt fyller 70, men han blir ikke pensjonist. Oppfordringen fra Vatikanet klar. Bli sittende så lenge som mulig. Men alderen ikke bare et tall. Så jeg merker jo at energien lavere enn den var for 10 år siden eller 5 år siden. Jeg ikke så energisk og innsatsdyktig som jeg var en gang I tiden. Men jeg prøver å holde et greit program, og jeg tar ikke hensyn til eventuelle arbeidstidsbestemmelser. Oslo katolske bispedømme har I dag medlemmer fra rundt 150 land. Hvilke utfordringer har dette skapt? Å få dette til å vokse harmonisk sammen, det ikke noe jeg kan gjøre, det det bare den hellige ånd som får til. Den hellige ånd har vært dyktig. Denne kirken vokser sammen. Det ikke store spenninger som jeg kan registrere I hvert fall. Den har vokst veldig fra knapt 50 000 til 145 000, altså I dette bispedømmet her. Registrert, og vi må gå ut fra at det I hvert fall 50 000 til, som jo har de samme rettigheter som de registrerte. Katolsk NO har fått med biskopen på en liten reise til en av dem som har kjent ham lengst, og gjensynet hjertelig. Hei, Amelie Søren. Hei. Så hyggelig å se deg. Kommer vi og forstyrrer? Forstyrrer absolutt ikke. Jeg kan tempe til ro. Dette jo egentlig morsomt. Søster Annelise Strøm priorinne ved Lunden Kloster I Oslo. Hun har kjent Bernt Eidsvik I 45 år og mener det har vært en lykke for kirken at han ble biskop. Jeg vil først og fremst gratulere biskop Bernt for at han tok imot det kallet, at han har vært så trofast I vanskelige tider som I gode tider. Og jeg ber Gud, og det gjør vi alle, at han får kraft og styrke til å fortsette inntil han må gå av. Så det ønsker vi virkelig. Og hun beskriver biskopen på følgende måte. Han veldig stø, veldig pålitelig, to the point, alltid. Med en touch av humor I det meste, og utrolig snill. Han den beste biskopen vi kunne få, og han direkte vår overordnede, så vi kjempeheldige. Avkristningen I Europa har vært massiv de siste årene, og kirkens offisielle status kraftig svekket. Men biskop Bernt beholder roen. Kirken har jo overlevet veldig mange varsler om undergang. Jeg tror Chesterton sa at kirken har gått I hundene 4 ganger, og hver gang var det hundene som døde. Så hvis vi ser for eksempel deltakelsen I verdens ungdomsdagen, som jo representerer kirkens fremtid, så det jo som regel der over 1 million deltakere, vært opp til 4. Kommer litt an på hvor det jeg ikke helt sikker på tallene for I år. Men der stort engasjement blant veldig mange unge også I dette bispedømmet. Uten dem det ingen fremtid. Blant biskopens mange venner Bjørn Brøymer, tidligere journalist I Aftenposten og stamgjest på restaurant Lorry I Oslo. Jeg møtte han da han var 18. Han var en veldig munter og spesiell person, fordi han var så utrolig kunnskapsrik og meget, hva jeg vil kalle for, tørrvittig. Og med de rette
siste replikkene. Ja, han kom inn I avisen Morgenbladet som nattassistent for første gang. Så kom han med den berømte replikken når det gjaldt musikk, at alle komponister efter Rossini kunne spart seg bryderiet. Og det vakte stor munterhet. Bernt Eidsvik ble biskop I år 2005, og hans innsats for kirken vurderer den tidligere journalisten på følgende måte. Noen mennesker I Vatikanet forsto at han ville være den rette biskop I Norge, I Oslo katolske bispedømme, for han hadde så mange sider som ikke så mange har. Og det blitt meget vellykket. Han jo et menneske som lett blir avholdt og respektert. Og det jo det som hemmeligheten der. Han har både humor og alvoret. Og det ganske viktig I den oppgaven han og den tjenesten han har. Den katolske kirken I Norge blitt kalt et innvandrerfellesskap. Har den erfaringer med innvandring som hele samfunnet kan dra nytte av? Det ikke noen hemmeligheter I det vi gjør, men det kanskje en motivasjon som religiøs og medmenneskelig. Det medmenneskelig som en konsekvens av det religiøse, pluss masse tålmodighet. Altså, kirken tenker I begreper av mange år, ikke liksom vi skal oppfylle dette I løpet av ganske kort tid, som jo ofte blir politiske mål, og politikere kan ikke annet. Så har vi har god tid, og de har dårlig tid. For Bernt Eidsvik forholdet til andre trossamfunn svært viktig. Hans biskopkollega I den norske kirke sender denne hilsenen til jubilanten. Kjære biskop Bernt, gratulerer med dine 70 år. Jeg håper du kan feire de med glede og takknemlighet for alt som du har fått være med på. Vi vil gjerne være med på å feire deg. Og veldig glad for at du biskop her, for godt kollegaforhold, for godt samarbeid. Og for alt godt du bidrar med. Og Fykse Tveit gir sin kollega denne attesten. Han forstår det norske samfunnet, den norske historien og religionens plass I Norge. Både I forhold til offentlige strukturer, men også I forhold til den norske kirkes rolle. Det gjør at han forstår også de utfordringene vi har. Og også opptatt av at det et viktig samspill mellom den norske kirka og de andre kristne kirkene og de andre trossamfunnene I Norge. Så synes jeg Bernt Eidsvik ofte bidrar med kloke vurderinger I våre personlige samtaler. Jeg spør han gjerne om både det ene og det andre. Og våre samtaler har alltid nytte for meg, og jeg håper også at det kan ha nytte for han. De beste gratulasjoner, og med ønske om at det blir mange, mange år fortsatt I bispestolen. Det siste ordet får 70-årsjubilanten, og budskapet vi må se fremover. En katolsk kirke bygger på tradisjoner, og vi ser I samme retning som apostlene gjorde, som kirkefedrene gjorde, som de store misjonærene gjorde. Men de så fremover, og det må vi fortsette å gjøre. Den katolske tro kan aldri bli tilbakeskuende. Vi kan ikke si at det var en ideell tid noen gang. Den eneste ideelle tid den vi kan gjøre noe med, og den nå.